Hei, og velkommen tilbake til en ny prøvesending fra ETV. Jeg håper alle dere som ser på har hatt en riktig god julefeiring. 1. november dette året startet vi opp med våre prøvesendinger, og har siden hatt 10 stykker. I løpet av 1. kvartal av 92 håper vi å ha i gang våre ordinære sendinger, som vil bli spredt utover ymse dager i uka. Vel, nok om det. I kveld skal vi ha en liten vareopptelling her i studio. Vemund blir da førstemann ut med lokale helter. Lokale helter ønsker god jul. Samtidig håper vi at dere etter sendingen vår går ned på Interval av folkene og ser på konsert der. Nå vil jeg ta for meg det som jeg har funnet interessant i løpet av våre sendinger. Litt kort år for lokale helter sin del, men noe har det jo blitt. Første vi var borte i var Folketeater LP-en, utgitt av Prosjekt 91. Det er en LP som har tatt et knippe av de lokale bandene her i byen, satt dem ved scenen i Folketeateret og gjort et live-opptak derifra. Meget positivt prosjekt, bør gjentas oftere. Fra den LP-en så har vi valgt å vise et band som heter Chop. De er litt særpreget, synes i hvert fall jeg. Her kommer de med svarte klær. Selv om du klør deg i tråd.
derfor blir kort som nu. Og klæder dig så. Det var Chopp fra en LP som håpet at nissen la under tre i år. Noe annet svært spennende som skjedde dette året var Bever-utgivelsen Gnu, utgitt på et lokalt plateselskap her i Stavanger, Yatzyland, om utgivelse Yatzy 004. Det er bra greier, og vi håper han får høre mer både til Yatzyland og til Bever i løpet av 92. Når Bever ga ut platen sin, så var vi på Slippfesten is, og vi skal vise et lite klipp derifra. Bever og Slippfest. Vi hadde jo Bever med oss forrige torsdag, og de reklamerte litt for plateslippen sin. Så vi tok rett og slett en tur ned der på fredagen for å se hvordan det gikk. Vi kommer igjen, la oss ta oss og gå inn en tur og se. Så gjør vi viktige Ja, det
Dette tegner som en god konsert. Gitarrist Jakob kan allerede røke en streng, så nå har vi gått i gang. Og som beverne lovte oss forrige torsdag, så hadde de fått foreldrene ned på sin plateslepp. Og vi har fått kapra en forelder her. Og jeg bare lurer på én ting, jeg, og det er du stolt? Ja, det er ikke frekt. Det er jo flinke gutter. Ja, det er litt musikk som jeg ikke er vant med, men jeg synes det er spennende. Jo, det, ja. Det har ikke vært mye bråk for deg hjemme. Jo, til å begynne med, men nå bor de jo for seg selv, så nå greier de seg der. Det er flotte greier. Da skal du få lov til å gå inn og se videre på dem. Takk skal du ha. Som nevnt, så håper jeg at dere støtter lokale musikkliv med å være på konsert i kveld. Det holder å gå etter sending, for jeg tviler på at noen av bandene vil være på scenen før klokka 11 i kveld. Det er to konserter. Den ene er på Inter, og det er Mighty Dogfood og Beaver. Vi har en dobbeltkonsert der, og det burde være meget interessant. Ellers Folketeateret med premiere på Me and the JoJo's. Det er live-premieren de står. Og jeg har faktisk 10 billetter der til som vi skal gi vekk. Men først en liten beskjed til de pene band-elskerne. Det er vist en del av de, faktisk. LP'en Nis har ikke kommet ut enda. Han er vist på vei, men det vil være ETV som bringer dere den nyheten først. Til alle dere som har ringt ETV og bedt om å få LP, så kan dere komme og hente nå en De Pene Band-single, den andre, og Corny Promotion-singelen som en trøst. Den kan dere få i stedet for LP'en. Hvis ikke, så får dere vente til en eventuell utgivelse. Uansett, først på ETV. Så var det disse billettene her da. Nå skal jeg vise Me and the JoJo's-videoen, som er skikkelig bra saker for den saks skyld. Under visningen, ring inn til meg, så kan du få en billett. Hvis du har fast følge, så går det sikkert an å ordne to stykker. Hvis dere ikke kommer frem under selve videovisningen, så råder jeg dere til å prøve videre likevel, for det viser seg at det er litt vanskelig å komme igjennom til oss. Ellers, det var alt fra Lokale Helter 1991. Håper på mer band, mer musikk og mer plater som blir gitt vekk. 92. Stå på! Now what is the left of me?
Ja, takk til Vemund for vareopptelling 91. Så går vi over til Arild med I ruta. I stedet for en vareopptelling vil han ta for seg aktuelle julefilmer. Kinoens juletilbud består av 12 filmer, men bare 5 av disse er nye nå til jul. De andre har allerede gått en tid. 3 av filmene er tillatt for barn. I dette programmet har vi allerede presentert Fivel i Ville Vesten og Kvitebjørn Kong Valemon. Den tredje skal vi se på nå. Det er Bernard og Bianca i Australia. Walt Disney Pictures presenterer sin splitter nye 29. helaftens tegnefilm. Australia. Mystisk. Utemmet. Og for den lille gutten Rudy og hans fantastiske kongeørn var det en verden av eventyr og oppdagelse. Helt til møtte kjeltringen McLeish. Det er hun skal gjøre meg rik. En ung krypskytter som truer med å skille dem for alltid. Hva sier du lærer å fiske etter krokodiller? Og kjent håpet svinner. Er det en beskjed på vei? Til redningsorganisasjonen. Det har vært en kidnapping i Australia. Og to små helter, Bernard og Bianca, flyr til Australia. Det er ikke meg! Dette er Bernard og Bianca i deres farligste oppdrag noen gang. Andre skal klare det! Best er det tøye, kompiser. Denne gangen forener de krefter med den nye vennen sin, Jake, og hans gjeng med forkommende kompis. Frank, gi deg nå. De flyr til aksjon og glir inn i faren. I den mest spennende redningsaksjonen noen gang. Hei, hvem slår musikken? Ops! Møt Bernard og Bianca, Jake og Wilbur. Denne gangen i et eventyr i Australia som er noe helt utenom det vanlige. Walt Disney Pictures, Bernard og Bianca i Australia. Koselig familiefilm med norsk tale, Bernard og Bianca i Australia. En av de nye julefilmene er Shin Pens skidebut Indian Runner, inspirert av Bruce Springsteen, Highway Patrolman. My brother Frank was due back within the week. We hadn't seen each other since I took the uniform job. Frankie seemed to have few enough moments of tenderness in him. I didn't mean to interrupt this one. I miss this, Frankie. Me too. Joe was a cop. I had to handcuff him to the bar rail. You blow off some steam. Frank was a killer. In a violent way. I see a guy like that, I want him to look at me cross. I don't want that excuse to do him. Two brothers with nothing in common except blood. Frank, I want you to come back to me. Spend time with family. You stay out of trouble. You get yourself a damn job. I don't want a damn job. I'll marry you. He's a very restless boy, that Frankie. I guess I got a little off course last night. I want to know how to help you, Frank. You're the angriest man I know. I want to know why. I want to know why you hurt people. There's only two kinds of men in this hell. There's heroes and outlaws. Which one are you? David Morse. Why does it scare you so much? Viggo Mortensen. Why did it scare you? Valeria Golino. Patricia Arquette. Dennis Hopper. And Charles Bronson. Where does he get it, Joe? Indian Runner. Indian Runner er som sagt ny nå til jul. En gammel julefilm som visst nok skal være veldig bra. Jeg har ikke sett den. Det er Glenn Close, hun fra Fatal Attraction, i møte med Venus. Contemporary cinema's major talents, Glenn Close stars in the new Warner Brothers film, Meeting Venus. In the role of a Swedish opera star, Close falls in love with her conductor, played by French actor Niels Arstrup. And this experience, full of humor, excitement, and passion, truly enriches her life. Together, these two characters attempt to stage a production of a beautiful opera, Wagner's masterpiece, Tannhäuser. But music seems to be the last thing on everyone's mind. The French soprano is jealous. French artists are as entitled to rehearse as foreigners.
The Italian diva is stubborn. Get up there! No! And the one lone American is just looking for respect. What's wrong? Members of the chorus are chewing gum. The sets include almost nude performers. The dancers' union calls a strike. The opera house is being picketed by an environmental action group. And the rehearsal time is hopelessly curtailed by house rules. Coffee break, everyone. I think it's a brilliant script. It's deeply funny. It talks about the human condition, the human heart, the human comedy. I hope a great love story. Do you love me? Yes. Very much. Meeting Venus is produced by Oscar winner David Putnam. Diane Glen Close is most remarkable and extraordinarily brave actress. Hall aria. She's an actress looking for challenges. And if those challenges happen to be in a role which is a kind of conventional Hollywood star role, that's all well and good. But if those challenges come in a more unconventional sense, and I suppose Meeting Venus falls into this category, that's fine too. And I think that's completely admirable. I love professionals, committed professionals like Glenn. Roll, please. Glenn Close is a singer, and her passion for singing was vital in her preparation for the role. Although on screen, her voice is dubbed by international opera superstar Dame Kiri Takanawa, Close studied the music for 3 months to make her performance look just right. It was just fun to learn those arias. I heard that opera stars who have to dub their own voices in movies of opera usually sing it all out because otherwise it doesn't look very convincing. It's very physical. It's a very physical phenomenon to sing like that. So I wanted to be able to be convincing in that way. I want to tell you, you have the most beautiful voice I've ever heard. I feel that I come out of this experience spoiled and deeply enriched. En til ny julefilm før vi gir oss. Denne skal ifølge vaskeseddelen være utrolig morsom. Men etter sett på det tilsendte promotion-materiellet, så er det egentlig lite som tyder på det. Jeg skal se den til neste program, så jeg kommer til å komme tilbake til filmen da. Men her har vi i alle fall traileren til The Addams Family. I'm sorry, Bill. But I'm leaving, and nothing you say can stop me. Do you hear me? Nothing. Such beauty. How can I compete? You're twice the woman I am. Look, a new chapter. Scabs. Don't torture yourself, Gomez. That's my job. Trick or... Ja, takk for at du holder seg sur på filmfronten, Arild. Så over
til Endre som vil ta et tilbakeblikk på hva som har skjedd i det kulturelle alibi i løpet av høsten 91. Ja, det har blitt telt opp i den kulturelle avdelingen også, og vi har funnet fram et par klipp som vi vil vise. Det første klippet omhandler et kåseri som forfatteren Gottfried Borghammer holdt i Josefines kafé. Gottfried Borghammer er en forfatter som har skrevet spesielt om Stavanger i gamle dager. Han jobber nå med en trilogi, og kåseriet ble holdt i forbindelse med lansering av bok nummer to i serien. Boken het Vekslende kår i unge år. En annen tur som jeg vil nevne, det er den turen til Oslo. Det var den største skoleturen som noensinne har vært holdt i Norge, ble det sagt, og det tviler jeg ikke på. Altså, Sankt Svithuns skole og Handelsgymnasiet. Når vi var ferdige med skolen, så fikk vi være med på den turen. Og den varte en hel uke. Og den kostet 50 kroner med opphold og reis hele veien. Det er helt utrolig. Selv i den tiden var det. Men det var mange som ikke kunne være med. De hadde ikke råd til det. Så rektor Olden sendte rundskriv til alle som skulle være med. Hvis de hadde litt over, så kunne de være med og lage et fond til de som ikke hadde. Og, altså, vi reiste om en natt med Stavangerfjord til Oslo. Så overnattet vi der før vi gikk i land. Og så overnattet vi siden på skolen. Vi var fire dager der og var med på. Og så alt mulig, alle ting som var serverdige der inne. Og så reiste vi fra Oslo til Bergen med Bergensbanen og var der en dag. Og reiste med båten hjem. Det var en veldig lang tur. Det var 8 dager. Eller, ja, 8-7 dager er det vel. Men det var jo en billig tur i alle tilfeller. Og interessant tur. Det som var merkverdig der, det var som vakte oppsikt. Og det var, jeg skal lese hva Tidens Tegn skriver om den historien. De har overskrifter som er følgende. Over 300 mennesker matforgiftet i Oslo søndag. Sankt Svithuns skole på besøk, utsatt for et beklagelig uheld. Bærer pølsene skylden. David Knudsen har spist av pølsene og uttaler seg om dem. Altså det var, saken er, vi ble forgiftet hele flokken, altså. Så det var en forferdelig natt. Det var uro hele natt. Noen var sengeliggende et par dager. Noen av jentene var særlig ille medfaren med det. Men lærere og alt, de sprang på klosettet hele natten frem og tilbake. Jeg skrev et brev hjem. Jeg var 7 ganger på den ene natten. Så det var en alvorlig ting. Men de kunne ikke, restauratøren benekte at det var pølsen. Det kunne være kål, det var pølser og kål. Og så var det semulje grød efterpå. Men de kunne ikke skjønne hvorfor det var. Og de inviterer hele redaksjonen i Tidens Tegn å komme og prøve å spise pølsene og se om de blir syke av det. Men de betakker seg å gjøre det. Men når alle disse 100 var syke, så må det jo være noe galt. Det kan ikke være samtidig. Så det var en av de opplevelsene jeg hadde da i den tiden. I disse. Så er det jo det at det der kom. For eksempel, radioen kom i den tiden som vi levde. Og det var jo en meget stor oppfinnelse. Vi hadde jo hørt at det var noe. At de sendte morse fra Stavanger til Amerika. Det måtte vi bare akseptere. Det lå seg gjøre, og omvendt. Men de som er eldre, så gamle, jeg tror ikke det er så gamle stort her. Men det var jo fryktelig å høre på for de som da siden fikk radioapparater, for det forstyrrer jo noe enormt. Så skulle de tegne en lage et kringkastingsselskap i Stavanger. Det skulle hette Rogaland kringkastingsselskap. Og de håpte at de skulle få lov av telegrafstyret å få drive den stasjonen. Og det var mange i byen som tegnte seg, sånn velstående folk tegnte seg, de tegnte 30.000, og de la ut til offentlig tegning. Og jeg var en av de første som skyndte meg, for jeg skjønte at dette var et medium som var interessant. Men det, selv med min aksje så ble det ikke nok til å skape det
kringkastingsselskapet. De hadde en prøvesending en uke fra Plato skole, og jeg fikk lagt selv en sånn krystall, et krystallapparat på brandvakten. Det var sønn til brandmesteren der oppe, Knudsen, som lagde det for å tjene noen kroner på det. Men, og det, jeg glemmer ikke det, den første gangen jeg fikk høre i det krystallapparatet, de sendte fra sånn et lokalt program, det var Sandnes-program de sendte. Det var en veldig opplevelse, hørte på. Satt Palas i timevis så lenge de sendte det. Men så ble det slutt med det, og det, men siden kom vi det offentlige til. Tilfeldigvis kommer også klipp nummer to fra Josefines Café. Josefines Café er bymisjon i Stavanger sin café, og i forbindelse med at denne caféen ble åpnet for drift på dagtid, var RTV nede, og vi snakket med bymisjonsprest Odd Christian Reme. Hei, nå sitter vi ut for Kongsgata 48, der Stavanger Bymisjon smaler til her. Og her er også lokalene til Stavanger Bymisjons kafé, Café Josefina. Café Josefina åpner i dag tirsdag på dagtid. De har hatt åpent på dagtid prøveordning et par uker, men i dag er det den ordinære åpningen. Og i den anledning hadde jeg tenkt meg tur innom å snakke med Odd Christian Reme, den daglige lederen her. Ja, her sitter jeg på Café Josefina, det er Stavanger Bymisjons Café i Kongsgaten 48. Og Christian Reme, Kirkens Bymisjon, hva er det? Ja, Kirkens Bymisjon er en stiftelse. De fleste kjenner vel Kirkens Bymisjon fra Oslo, først og fremst. I Oslo driver Kirkens Bymisjon et svært arbeid med masse forskjellige institusjoner, med Tøyenkirken og Bymisjonssenter og det og så. Men nå har altså bymisjoner begynt å dukke opp i andre byer i landet, sånn som i Tromsø, i Stavanger, i Trondheim. Og i løpet av noen år vil jeg tro at det dukker på andre steder også. Og Kirkens Bymisjon er organisert som en stiftelse, hvor altså kirken gjennom bispedømmerådet og domprost er representert i styrende organer, og består da ellers av, ja, i Stavanger så er jeg den eneste ansatte. Men nå har jeg en sivilarbeider her, og så har jeg et godt korps med frivillige som er med og bærer bymisjonens arbeid. Kirkens bymisjon, er det for det meste en religiøs tjeneste, eller vil si det like som en sosial tjeneste? Ja, du kan si at noen spesielle med Kirkens Bymisjon er vel at vi på en måte sier at kirken har disse to oppdragene, forkynnelse og tjeneste. Og det er klart, noen ganger går det an å kombinere forkynnelse og tjeneste. Andre ganger er det riktig å satse bare på forkynnelse. Og i kirken for eksempel så vil det være høymessen. Det er jo rett og slett forkynnelse. Andre ganger er det rett bare å satse på tjenesten. Altså, tjenesten for vår neste har en egen verdi. Og, altså, om, hvis ikke det passer seg sånn å ha andakter i sånne sammenhenger, så er det like mye en god tjeneste. Og derfor sier vi også at folk som har litt forskjellig forhold til dette med Guds tro, fortsatt er likevel velkomne til å være med å gjøre en tjeneste i rammen av Kirkens Bymisjon. Fordi vi ønsker å drive en del sosialt rettet arbeid, som skal være bredt, altså, som skal være for folk flest. Det er jo en litt spesiell dag i dag, for i dag er det første dagen Josefines Café er åpnet på dagtid. Og jeg har forstått det slik at det har vært en prøveordning en par uker nå, og det går ut fra at erfaringene har vært gode, siden dere gjør det permanent. Ja, altså, vi har registrert helt klart at det er behov hos forskjellige grupper for dagåpent, et sted å være på dagtid. Ikke minst i en tid hvor det er stor arbeidsløshet, hvor det er stor ensomhet og kulde i et veldig materielt orientert samfunn, så er det ganske klart at det er mange som trenger den type sted. Så nå hadde vi mer en offisiell åpning i dag for å gjøre dette litt mer kjent blant folk. Og vi inviterer herved folk inn til Josefines Café. Det er meningen at vanskeligstilte folk som selv føler at de har slite og har tunge tak å bære, de kan være velkomne her. Og folk som føler at de sprudler av overskudd og er i en god periode i livet, er også velkomne her. For vi ønsker på en måte å blande litt av
av det. Og vi erfarer jo at mange av de som kalles for vanskeligstilte òg har utrolig mye ressurser. På mandag kvelder så skjer det noe spesielt i lokalene. Er det fortalt for klassesøtterne? Ja, altså mandagskvelden er det et samarbeid med Rogaland A-senter. Og der er den helt spesielle målgruppen der er rehabilitert rusbrukere. Og det er litt lignende måten å jobbe på som vi har på dagtid, altså med åpent hus. Med noe å bite i og en kopp kaffe og muligheten til å sitte og lese i avis. Og vi skal få en TV-krok òg, sånn at folk kan følge med på Dagsrevyen eller andre ting og sånn. Men i tillegg, annenhver mandag har vi en gjest. Og til nå har vi hatt en veldig variert gruppe av gjester. Vi hadde ordføreren her én gang. Vi hadde, ja, i går hadde vi da Gottfred Borghammer som gjest. Vi har hatt Terje Vallestad, nattklubbvert, én gang som gjest. Og så videre. Så vi prøver å blande litt, og ikke minst trekke med oss en del av de som er liksom litt kjent i mediebildet. Og som gjerne sitter litt på høyere stillinger i denne kommunen og i vår by, da. Sånn at de òg får folk lenger nede i dette systemet får sjansen til en litt sånn dialog og kontakt med både kulturliv, med politisk liv, med det kommunale livet osv. Og det har fungert veldig fint, altså, å ha sånne gjester. De som blir spurt om å opptre på Ja, det gjør de. Til nå har vel alle vi har spurt, har sagt ja. Det har bare vært et spørsmål om å finne rette mandagen. Altså den mandagen de har tid og anledning. Men det har vært en veldig stor vilje til å stille opp, altså. Og det setter vi pris på. Vi er veldig avhengige av den typen velvilje. Og i det hele tatt så føler jeg nok at Kirkens Bymisjon det er veldig spennende å jobbe i Kirkens Bymisjon. Rett og slett fordi at i Kirken møter jeg veldig mye velvilje. Folk er veldig glad for at vi er på plass her i byen nå. Og ikke bare i Kirken, men òg blant veldig mange andre folk, så opplever jeg at folk forbinder noe veldig positivt og skikkelig med Kirkens Bymisjon. Og det er et inntrykk som vi selvsagt er glad for fins, og som vi har lyst til å opprettholde. Og så langt i arbeidet så tror jeg det er grunnlag for å opprettholde det òg. Vi har en del vyer om ungdomsarbeid, en del arbeidssentrum for ungdom, ikke minst. Vi har lyst til å gjøre en jobb for avlastning for småbarnsforeldre, et annet prosjekt vi har liksom litt på beddingen. Så vi har en del ting i støpeskjeen, og en del ting er nå sjøsatt, bl.a. Josefines kafé. Takk, Endre, for det kulturelle alibi. Vi vil nå gjerne vise et par klipp fra vårt øvrige programsortiment. Først og fremst sporten, hvor vi vil få se opptak fra NM i biljard. Vel å merke de fem siste minuttene av det opptaket. Så vil vi få en introduksjon fra Verk og virke med Vemund Ekle. Det er da en programserie som vil starte opp i januar. Tar litt talkum der på fingra. Litt svett, og da Så en liten hav. Ser ut som han spiller ballen forover og i vant og ut. Han har jo en veldig effektiv støte, Trond Larsen. Ja, Trond er vel en av de biljardspillerne i verden, tror jeg, som har best effekt i støtet sitt. Han kan gjøre ting med en vite som ingen andre kan gjøre etter. Men det er ikke alltid at han gjør det til sitt eget beste. Nei, det skal jo kontrolleres også. Og der ser vi. Stillingen er 10-7 til Trond Larsen, og han er så nær, så nær. Og jeg vil nok tro at han har litt sommerfugler akkurat nå. Som sagt, aldri fått en medalje i et norsk mesterskap. Men tidligere europamester for junior, i 1986, altså. Har nå muligheten for å kunne ta sin første tittel. Vi ser dommeren kikker lenge på opplegget. Det er jo veldig viktig at alle kuler ligger pre, som vi kaller det. Det vil si at kuler ligger i press inntil hverandre. Det må ikke være noe luft imellom kulene. Der ser vi 7-9, men det er altså 7-10. Og dommeren er ennå ikke fornøyd.
Nei, dersom det er luft imellom kuler, så kan det enten bli en veldig dårlig spreng, eller nieren kan gå helt ukontrollert, og det skal den jo helst ikke i brekken. I hvert fall ikke syns motstanderen. Trond Larsen står og venter for muligens en NM-titel, da. Vi får se. Jeg har sett mange matcher som har snudd tidligere. For en god brekk ser det ut som, så spørs om han får lys senere. Ja. Ikke helt god. Det ligger kanskje an til at han spiller en safer. Lar den hvite bli liggende igjen ved kortvante og spille eneren opp på bordet. Kan være en mulighet. Se. Ser faktisk ut som han går for ballen. Nå fulgte ikke kameraet med, og da var det jo for så vidt bra at nieren ikke gikk, men jeg tror den var ganske nære. Ja, han traff nieren som lå oppe ved det diagonale hullet der, og var veldig nærme å lage den. Og så er Lars med igjen her. Det er vel det eneste lille problemet han har, før han må opp på 7. Det spørs jo på om han ikke går for en kombinasjon hvis han skulle komme seg ned på 5-eren. Det ser slik ut. Ja, det ser ut som han må spille 3-eren. I midt, ja. Og så spiller han vel nå rundt og ned på riktig side av femmeren, og da kan han faktisk spille 5-9. Jeg tror det er det han kommer til å satse på. Det han gjør da er vel å lage den kule der i hjørnet og spille den hvite i 3-vant rundt. I kortvant, i langvant og i kortvant igjen. Eller han spiller muligheten bare i 2-vant. Vi får se. Venstrehåndstøt her. Bare ikke bli for løp. Det kan det fort skje. Det er litt svarlig. Det kan bli for løp, og da er alt gjort. Tror jeg. Og der ser vi hvor nær det er. Men det støtet er litt skummelt, Kristian, spesielt når du spiller med venstre, så får du ikke den helt store kontrollen, kanskje. Nå er det så han spilte med venstre igjen her nå. Og det Trond Larsen nå kan gjøre, er å spille 4-eren ned. Og så 5-9. Det var det. Det går han for. Her kommer matchball. Og jeg tror faktisk at Trond Larsen nå har denne matchen her. Ja, den har. Det ble altså noe overraskende, kanskje. Trond Larsen fra Ringerike Billiardklubb, som ble norsk mester i nærmål for 1992. Og resultatet ble altså da 11-7 over Lars Aradib i finalen. Velkommen til gamle Stavanger. Du ser på ETV. Mitt navn er Vemund Ekle. Og dette skal bli introduksjonen. Jeg skal fortelle om en ny programserie som vil starte på ETV på torsdagene. Nemlig Verk og virke i gamle Stavanger. Jeg vil fungere som programleder for dette programmet. Jeg vil gå og besøke de som bor her og de som jobber her inne i denne bydelen vår. Dette er jo en bydel som i stor grad har vært preget av turisme. Det er turistene som går her. Vi i ETV føler at det hadde vært svært hyggelig hvis Stavangers egen befolkning kunne benytte seg litt mer av dette tilbudet som finnes her. Dette er fra ETV, Stavangers mest lokale TV-stasjon. Og jeg hørte at du skulle inn i gamle Stavanger nå for å handle. Er det noen spesiell grunn til at du legger handlingen inn i gamle Stavanger? Nei, egentlig ikke, men jeg skal inn i en spesiell butikk som har tilhørighet inne i denne gaten her. Og det som jeg skal handle, får ikke andre plasser. Så du går her fordi du er nødt, rett og slett? Ja, i dag gjør jeg det. Men ellers må jeg jo si jeg syns veldig mye om gamle Stavanger. Og når det gjelder både markedsføringen og restaureringen, så syns jeg jo
at de bare må fortsette å holde på og få det bra. Så mye mer å si om verk og virke i Gamle Stavanger er det vel ikke på dette tidspunkt. Får håpe at dere følger med og ser, og at de som ikke kjenner byen sin helt, kan få bli litt bedre kjent med han. Og nå vil RTV overbringe årets julehilsener. Den første vi vil hilse til er vår kjære programvertinne, Maiken Olsen. Tusen takk, Maiken. Takk, Maiken. Takk for det. Ellers har vi varme jule- og nyttårshilsener til Helge Hundeide, Gjert Meling, Paul Inge Pedersen, Stavanger Bilutleie, Teipen Media, og sist men ikke minst dere seerne våre. God jul og godt nyttår! Ellers, for dere som ikke har lyst til å gå ut i kveld, etter utallige oppfordringer, folken rett inn i stua. God dag. Velkommen til juletrefest for folket, for spesielt interesserte. That's right. Yeah, I'm a beautiful.
church won't leave me so bad way. Thank you.
typisk spansk tradisjon, det er midnattsdruene. Det vil si at du spiser en drue på hvert klokkeslag når klokka blir 12 midnatt på nyttårsaften. Og da selger de sånne spesialdruer som skal være lett å spise. Skal vi pakke den opp, da ser vi det står uten skinn, står der. Så de har rett og slett fjernet skinnet for at det skal være lettere å spise det. Det inneholder to sånne bokser, og med midnatt så skal meg og andre spise hver sin sånn. Og jeg skal prøve å lage en video hvor jeg synkroniserer bildene fra TVE, og at jeg spiser disse midnattsdruene. Så får vi se hvordan det går. Pinnekjøttet er spist, og det er bare 2,5 minutter cirka igjen av 2017. Så det er på tide med denne tradisjonen, midnattsdruen, som får åpne boksen med de 12 druene i. Så her er spesielt lagt foranledningen, og er da uten skall. Det kan vel gjerne lønne seg å ha den første klar. Ja, det ender en liten stund til, men det nærmer seg. Ja! Godt nyttår! Ja, vi får se, skål! Riktig godt nyttår! Det klarte det! We might as well lay down and die.
If you don't have any art, you're pretty much lost.